Hei. Denne teksten handler om kjøkkenet. Jeg kommer til å klikke på disse høyttalerne, og du vil høre en engelsk dame lese ordene og setningene. Det er viktig nå at du gjentar det du hører, sånn at du får øvd så mye som mulig. Ok, da starter jeg. Dette ordet betyr en komfyr. Dette ordet betyr et kjøleskap. Dette kjenner du til, et eple. Dette er et bord. Og artikkelen the er bestemt artikkel vi bruker på engelsk. Her ser du bildet av et kjøkken. Og nå skal du få høre hvordan disse ordene uttales, og så skal du gjenta det du hører. Kettle betyr vannkoker. Plate betyr tallerken. Sink betyr vask. Fridge betyr kjøleskap. Cup betyr kopp. Table betyr bord. Chair betyr stol. Nå er det viktig at du lærer deg disse ordene som du ser på tegningen. Og disse ordene her kan du fra før. Vi går til neste side. Som du ser her oppe, så kan du åpne boka på side 228 og 229. Der kan du lese mer om artiklene a, an og the. Der finner du også reglene. Så har du spørreordene which, eller spørreordet which, på side 232 i denne leseboka. Da hører vi, og du skal gjenta det du hører. Ok, da håper jeg at du har gjentatt det du har hørt, sånn at du øver på uttale. Nå til slutt skal du jobbe litt med oppgavene i Let's Talk. Her har du noen spørsmål som du må øve på å kunne svare på. Og her står det
Look at the picture. Se på bildet. What is in the kitchen? Hva er i kjøkkenet? Da må du gå tilbake til dette bildet, og så kan du da si navnet på de forskjellige tingene som du ser her. Neste spørsmål. Who is in the kitchen? Da må du igjen gå tilbake til dette bildet og kunne si navnet på disse personene som er her. På oppgave 3. Name two things in your kitchen. Si navnet på to ting i kjøkkenet ditt. Da får du øve deg på å si noen nye ord, kanskje. Og den siste oppgaven. What colors are the chairs in your kitchen? Hvilken farge har stolene i kjøkkenet ditt? Da må du tenke og si navnet på fargene. Så nå er det opp til deg å høre på denne videoen flere ganger og øve, sånn at du kan både svare på disse spørsmålene, men også kunne lese den teksten her.